Visste du at oppvarming og varmt vann utgjør nesten 3/4 av strømforbruket i hjemmet? Da kan det være lurt å ta litt kortere dusjer når strømprisene er ekstra høye. Du kan også sjekke om du har sparedusj. Sett dusjen på fullt og spyl ned i en vanlig bøtte. Hvis vannet renner over før det har gått 1 minutt, så har du ikke sparehode i dusjen din. Da bør du skaffe deg det, så sparer du enda mer.